Det er ikke så veldig lenge siden jeg var på bånd i livet mitt. Det var rundt juletid i fjor, cirka et år siden da. Da satt jeg med pistol mot huet og prøvde å skyte meg, men han gikk ikke av. Hele begynte egentlig med at meg og en kamerat satt litt på internett. Satt og søkte på iform.no, kikket litt, tenkte, jøss, skal vi få sånn hobby? Da var jeg 17 år. En storebror til en kamerat jeg hadde, han hadde vært på kur tidligere. Og han forklarte litt rundt det. Han kunne dette veldig detaljert, og han sa at hvis man var på test og kur, så satt du egentlig i sofaen og vokste. Så jeg tenkte, jøss, sitte i sofaen og vokse, dette passer meg helt perfekt. Jeg begynte på et sted som heter Hercules i Fredrikstad i 91. Vi skjønte fort at her var området å bli sterk, for vi var to pingler som kom i døra der. Alle tittet på oss, det var bare sånne muskelbrente der inne. Og det stedet var jo kjent for det, å ha de tøffe guttene. Det kom liksom ikke en kompis bort til meg i en jevnaldrende og sa det at hei, det er faktisk en bakside med dette her også. Du får ikke så bra med deg selv etter hvert. Hadde det vært det, så hadde det vært noe helt annet. Alle jeg snakket med satt jo og sa, nei, steroider, det er kult, det blir fort svær, og ja. Vi gledet oss veldig til å komme i gang. Det var jo sprøyter da. Men det gruet oss veldig til den biten, men vi fikk jo hjelp til å sette de første sprøytene. Og vi hadde jo en brutal økning i både vekt og styrke. Da bare kjørte vi på større og større kurer, og mer sterkere og sterkere. Mye festing, og hadde det moro med jenter, og vi var en sånn kongen på haven-følelse. Etter å ha satt den første kuren og våknet opp dagen etter, så var det liksom bare sånn, åh, for en morgen. Kjente at jeg hadde litt muskler, og det var liksom alt var helt kul, da. Vi gikk på byen, og jentene kikket, og ja, begynte å ta solarium, og ja, åpnet seg egentlig en helt ny verden, følte jeg. Du er på topp, det er sånn, hvorfor stoppe? Det åpner seg egentlig bare nye dører hele tiden. Nye venner, nye bekjennskaper. De gutta du så opp til før, de vil ta deg inn i varmen. Det er sånn der, alt er bare helt perle. Når bivirkningen begynner å komme etter hvert, så var det veldig mye depresjoner, angst og sånne ting. Og da valgte jeg å bruke kokain og amfetamin da, for å ruse meg litt ut av det jævelskapet der. Jeg røker jo stadig vekk muskelfester og avrivninger, og gikk på krøkker og skuldre, og kragebein sprakk. Den venstre skuldra mi, den blir jo aldri bra. Den røker jeg kraftig av. Jeg skulle dra meg opp i båten. Så var rett og slett, jeg var mye sterkere i muskulaturen enn de benopplegg og skulderkapsler og sånn der. Så armen min sto jo 20 cm ut bak. Han holdt på å spy, han kameraten som gikk bak meg. Så etter cirka 10 års bruk så fikk jeg den første hjerteproblemen da. Jeg har totalt 7 hjerteinfarkt da, og 2 hjertestans. Ja, etter det så fikk jeg jo sånn cirka hvert halvår nytt hjerteinfarkt. Og døde faktisk et par ganger oppi der også. Jeg våkna da med gummimatter på brøst igjen, og en svensk lege, kvinnelig lege som holdt meg i hånda, ønska meg velkommen tilbake. Steroider gir kort lunte, fulle mennesker gir kort lunte. Sammen så er det egentlig dynamitt. Du må nesten bare oppleve en sint dørvakt på steroider for å se baksiden på det. Jeg mistet jobben som dørvakt fordi på fritida så gikk jeg på utstedet som jeg var ansatt til. Jeg skulle inn der og drikke sammen med en kamerat. Og da ser jeg at dørvaktsjefen vår, nei, eller en ansatt, ble slått ned. En svær digerblokk, og det siste jeg husker er at jeg sitter og blir holdt rundt på en krakk, og da hadde jeg hoppet på han og gått så hardt til at han måtte gjenopplives ned på brygget. Når jeg sitter og tenker på den dag i dag, så er det egentlig helt sykt. For det første så skulle jeg ikke vært frikjent, jeg skulle aldri hadde jobbet som dørvakt igjen. Ja, det er helt sinnssykt. Men det var en rar opplevelse jeg hadde som ikke helt forstår selv. Når jeg nevnte i sted at jeg satt og prøvde å li om meg i den kjelleren, da hadde jeg ikke mer å miste. Jeg hadde ingenting. Ingen venner, ingen familie, ingen husbil. Jeg hadde ingenting. Jeg hadde ikke 5 øre heller.
Og da satt jeg og grinte på det gulvet der inne. Og jeg ville dø. Jeg tok ikke medisiner heller. Jeg bruker mye hjertemedisiner. Og da sovner jeg etter hvert. Og når jeg våkner da noen timer etterpå, så er livet mitt totalt forandret. Jeg har ikke mer angst, jeg har ikke mer depresjoner. Det skjedde i løpet av en natt. Jeg har snakket med mange som tror jeg har møtt Jesus, men jeg har ikke det heller. Jeg er ferdig med det livet, liksom. Jeg har vært i helvete, og ikke mer. Aldri. Jeg tror det er 100 ganger verre nå enn det var når jeg holdt på. Først så var det guttene på Hercules som brukte det. Nå er det vanlige folk i gata, og det har vært de siste 10 årene. Det går faktisk an å bli veldig god uten, og jeg har venner som er igjen, som har vært med og konkurrert. Du får kanskje ikke den hardheten og det brutale volumet, men det er mulig å bli veldig god. For jeg er så langt fremme på kosthold og trening nå, i forhold til hva for 20 år siden, så det er gode muligheter. Jeg lever egentlig en konstant frykt, at nå kommer det noe snart. Ser stadig vekk på internett og sånne type ting. Folk som har drivet med det, hjertefeil, kreft, ja. Og da ser jeg jo egentlig bare bort på barna mine og ser at de her fortjener ikke de to. Så jeg er veldig lei meg og veldig, veldig redd da. At jeg har ødelagt for dem resten av livet ved å, ja, skulle være kongen på haven da, over en liten periode. Du vet jo aldri hva du tåler, så du må ikke ta det. Det er det som er hele greia. Det er nok med en kur eller to for noen, og ikke blir seg selv etterpå, det er ikke verdt det. Veldig mange jenter også, som sliter psykisk også. Og de har ikke brukt mye. Det har vært kanskje et års forbruk. Det er det alle de som ikke har hatt noen bivirkninger. Men jeg sier til dem, det kommer. Alle får. Det er ikke noe, ingen vil føle seg trygge, altså. Det er bare å stoppe med det, liksom. Det kommer.